Nej. Han kan lika illa som jag såg ut. Nej, det är bara näsan. Han går i bryt, va? Pass på, vi tittar. Så får vi ta i bomb. Ja, thank you.
Viktig å få med navnet, da. Navnet er ja, viktig. Ja, det er med. Slappte meg vel. Er du hette for noe igjen? Jeg? Ja. Er du klare? Ja, du må si det. Jeg hører så dårlig. Å lese kan jeg ikke. Jeg kan ikke ha bonga til deg. Vet du på noe? Nei. Oi. Sånn, ja. Han fikk beskjed om å holde deg for. Ja, det trynet. Ja, det tar vi der. Nå går han! Det er jo råse jeg har hørt på hele dag. Hør du den? Da kom jeg. Der, synker den. Oh, my God.
Yeah.
Thank you.